Nora, gjør en først litt om treningen. Du så at jeg var smil rundt munnen og latter på deg. Hvordan var treningen? Nei, det var en gøy trening. Jeg elsker boksvekt. Jeg skudde mye før, så det gikk veldig godt. I dag så det ut som at det var fokus på angrepbiten, blant annet. Føler du at dere kommer dere tidligere skal når det gjelder angrep på mål? Jeg vet ikke helt hvordan statistikken er når det gjelder hvor mange angrep vi får, men vi er kanskje ikke helt fornøyd med at vi satt oss på eller har gjort det de siste kappene. Det har vært veldig bra defensivt, men vi burde sikkert sette litt flere sjanser. I går fikk du en melding fra klubben at du får ny trener i januar. Han kommer tilbake, du har vært med han. Hva tenkte du da beskjeden kom? Jeg tenkte at dette virker veldig bra. Vi har sikret oss en god trener. Vi har en god trener nå også. Og hvis de jobber sammen, så tror jeg det blir helt fantastisk. Og så er det bra at vi har låst han i 4 år denne gangen. Ja, for det var jo også noe vi diskuterte i går. 4 års kontakt sist gang, som var om et år, eller et år. Føler du at det er bedre at dere har han lenger enn det nå, sånn at dere har noe mer å bygge på kontinuerlig? Ja, det, altså, det har jo vært vanskelig sikkert for de som... altså, når det blir så kort tid, så får du ikke bygget så lenge. Og det er jo gjerne med trenerbytte at man begynner litt på nytt, for alle trenere er litt forskjellige. Så det lover veldig bra at man ser på seg langt over. Det er jo ikke mange av dere som var med han før han, når han kom. Nå er det jo mange nye spillere. Hvordan tror du det blir opp mot han? Nei, det blir kravbra. Alex liker å ha gode spillere, det vet jeg. Så han var en god topp sist, og nå er han kanskje, eller han er jo på papiret enda bedre. Så det bør i hvert fall ikke bli lavere ambisjoner fremover. Men nå har du også vært igjennom, det har jo faktisk vært to trenere imellom her egentlig. Først Patrick og så Thomas. Vil du si noen ord om den tiden som snart er forbi? Ja, det har jo vært en fin tid, og vi har vært en fin gruppe og har fungert greit. Men vi har kanskje ikke tatt de stegene som vi håpte på. Men jeg personlig kan jo si at jeg har lært mye av begge de to trenerne som har vært her. Nå blir det Lyn i helgen. Ja. Hvordan ser du for deg kampen i Oslo? Nei, jeg er alltid litt spent på Lyn. Jeg synes de har litt forskjellige kamper. Det oppleves mye til uten kjør, men samtidig så er de et lag som ofte har prøvd å spille mye fint. Så jeg tør ikke si for mye. Jeg gleder meg til at vi skal gå gjennom litt video og bli litt mer kjent med hvordan de har vært den siste tiden. For jeg sitter og ser på alle kampene til Lyn. Takk, det blir bra, og så blir det litt fint.